Welcome. Find your seats, please. Det virker som et helt vanlig norskkurs for innvandrere. Og det det kanskje også. Men hun som underviser I norsk, ikke norsk. Jeg 100% svensk. Ja. Men jag har jobbat som reseledare på Gran Canaria I många år. Och där fick jag chansen att lära mig prata perfekt norska. Hej på dig. Össen gör med dig. Hej på dig. Össen gör med dig. Det gör. Det gör. Kjempeøreit. Kjempeøreit. Innsatsen det ingenting å si på. Men alt ikke like lett for de ferske språkelevene. En sak de verkligen har problem med, det forstås at uttale de norske ordene på rett sett. For å si det på gettnorsk, det blir mye knyting. Hvor kommer du fra? Fra Røsje. Ok, then you answer. Jeg kommer fra Røsland. Jeg kommer fra Røsland. Det klapper vi for. Kjempeflett. Om de I det hele tatt skal ha sjans til å gjøre seg forstått, så må de ha korrekt uttale av norske ur. Det sier seg selv. I want you to work together in pairs. Jobbe to og to. Alle finner en partner. 21. Kjempebra. Eller du kan si... Hvor du burene? Hvor du burene? Den grundige oppfølgingen gir resultater. Og det få ting som gjør språklæreren lykkeligere. Det klart, for meg så det utrolig inspirerende å se hvor fort de lærer seg prate. Tusen takk for skikkelig kjempeøreit time. Du, like med det. Og når de kommer bort så her efter timmen og takker meg, på ganska bra norska så småningom. Det är rörande helt enkelt. Det är skikkelig kjempekuselig.